Og Jesus røpte vi herrar rødt fægir og hender tynner djevi anda møyn. Da han sagt dette, andaist han. Men da i høvesmermen sa hette i hende, gav han gode ord og sier, sannelig var hesum maður rattvisur. Nu var maður i et Josef, han førte til Pilatus og be om likam Jesus her. Så tog han den nyer. Svøypa der funt løgnkleie og leide grøv som var høgt inn i gletten som ungen hei liu i. Men fyrsta dagen i vikene tullige lysingene kom der til grøvene, og der funnet støyne veltan fra grøvene. Ta i derfor inn i henne funnet der ikke like med Herrens Jesus her. Ta i der nå ikke visste hva det skulle hukse om dette, stod og tjata mot formenn i skvinnende klæven. Tør så du vidt her, hvor løyde det etter en livande middel hin deio, han ikke her, han risen opp. Minnes det og han taler til dere medan han enn var i Galilea, hvordan han sier at menneskesønner skulle være given, sindig og mennesken opp i hender og være krossfester og ryse opp at tredje dagen. Ta myntes til år hans herre. Ta fører noe sted etter fra grøvene. Søtte alt dette fyri hinn etlva og fyri øtlån hinnom. Men Peter røstest og leip ut til grøvene. Sa han ikke utan løgnkleine litt her, han førte atter til hus i undran om det i hei hett. Tvær av tøymon fører samme det til bygd og i et Emmaus. Tør tåsa var Hvør vi annan om alt dette og i hent heie. Medan tørne tåsa saman og spurte hver annan kom Jesus sjølver tiltøra og fylldes vid tøymon. Men eietøra var hilden atter så der kjente han ikke. Han sier videre, hva det til tåse om Hvør vi annar med det genga, og der stod sorgerfotler. Annar tåra som et Kleopas, svarar honom, så ensamhetler så fremmande i Jerusalem, at du vorst ikke hva det var hent disse dier. Han spurte der, hva ta? Tar svarar honom, det var Jesus ur Nazaret som var profeter, mektigere velde og i året for gode, og ødlom felsen og hos i høvesprestene og råherrer okkara hava givet han opp i deiadom og krossfestan. Vi våna at han var han og skulle endeløse ursel, men tog om han alt hetta det 3 dævren siden hette hende. Så har også nekrer kvinnerne gjort okkur offerne, derfor tullige morgen vid grøvene og funnet ikke like hansere, så kom der skjøtte og til å se sjøen, og engler som søtte at han lever. Nekra tøymon og vi okkur var for til utlugrøvene og funnet det så som kvinner hadde sagt, men han så ut ikke. Ta seg en vitor til lyd i hoksande og trek hjertet at trikk var ødlentøy og profetene hava tala. Og til Kristus ikke lyd hetta og så færre inn til dårdsøyne. Han byrjar nu fra Moses og fra ødlom profeten og utleie for tøymon til som i skriften var sagt om han. Nu narska og står bygdene utenfor til, og han lest som han atleie seg langer. Ta nøyt ut han og søtt og ver til okkon til det lyre kvölde og dævren hadlar. Ta for han inn av vera til tøymon. Ta han så sett til bors vid tøymon. Tog han breie, signet det, breit det og
gav tøymon. Ta var og ei tørra letna opp, og tørra kjente han. Men så kvarvan tøymon ur sjøen. Ta skjøtte nok for vi annan, brann ikke hjertet i okkon, ta han tala vi okkona venon og let okkon oppskriften her. Og ta røstos i sama tøyma. Og fører atter til Jerusalem. Her funder henne 11 saunarer, og tar i vitøyma våre. Ta skjøtte, til satt, han risen opp. Og etter samme boðskapurin vi bor i det. Jesus risen opp. Han okkara frelsere som tryggva av han. Og nøkker vers her og til sida, tog jeg setter meg fyrir og ikke videre med dikkere utan Jesus Kristus og han krossfestan. Men lengt vil det fra mer rosa mer utan av kross i Herre okkara Jesus Krist, vi for en høymrende krossfeste mer og høymnon. Men nu Kristus risen opp fra hinnom deg som fromgrøver tørra i såna Og jeg synes om som deg var i synden tikkere, gjør han livande vid honom. Han fyriga okkon ødelmisbrott okkara, og ustriga i skulderbrau mot okkon, som vi båvun sundjekk okkon mot. Han tog det bort vid en neglata av krossen. Han avåpna i tignenar og valdene, og gjør det til skammar for egen allra, ta han av krossen og vursi seg som sirsherra iver tøymon. Kristus han som deg ja, ta i møyri som risen opp, som vi høgre håndgods, tog visrui, hversi deila luiv, hversi ønglar eller herradømme, hversi det som nu eller det som koma skal, eller makter, hversi hua i djupa, eller nekan i skapter, skal få skilt okkon fra kærlega gods og Jesu Kristi herre okkara. Og hette glede boðskapurin, Jesus stoi av krossen og røys opp fra grøvene, og om du trorst han, så vil du bjergaver fra en avgjørende fortapelse. Og du ert evig tryggur, du ikke kan skille deg fra kærlega gods.